Du vet, når du har jobba hele uka gjennom, så betyr det at husarbeid, det blir litt mindre prioritert. Så i dag så var det søndag, så da tenkte jeg at jeg skulle ta med dere på en liten husarbeid-tour i dag. Det første som jeg tenkte jeg skulle gjøre, det var å vaske litt klær. Så da har jeg da bare smelt alt inn i vaskemaskinen. Og jeg mangler egentlig bare å legge inn vaskemiddel og litt sånn her godduft. Jeg bruker ikke skyllemiddel, så jeg bruker sånn godduft sånn som det der. Det lukter så godt i hele leiligheten med det. Så da er det egentlig bare å begynne her. Skal vi se. Da putter vi vaskemiddelet nedi. Der. Da tar jeg bare et par dråper med den. 2, 3, 4. Oi, da ble det litt mye, men det går nok bra. Ja, den der skulle egentlig ikke ligge der. Sånn når du kjøper fra sånne fine små butikker som selger hudpleie, så får du sånne søte håndskrivende brev, og det synes jeg er superkoselig. Da slenger vi igjen den, og så tar vi igjen den. Og så er det da håndklær og sånn. Så de går da på 60 grader, og start. Starter nå, eller? Ja, starter nå. Så det neste som må gjøres, det er jo å brette håndklær. Og, det er så kjedelig. Men når jeg har med dere, vet du, så blir alt så mye bedre. Så let's get to it! Så det neste vi skal gjøre her nå, det er jo å brette noen klær. Det er noen håndklær og litt plagg. Og det er jo kjedelig, men det må gjøres det også. Det er sånn her jeg har bare unngått å gjøre hele uka. Så da er det på tide å gjøre det i dag. Som jeg bretta i stad. Jeg klarte jo å feile når jeg skulle kjøpe meg håndklær her, fordi jeg trodde jeg hadde kjøpt meg sånne småhåndklær, altså sånne vanlige dusjhåndklær, men det viste seg at jeg hadde kjøpt 5 sånne badehåndklær. Og det hadde jeg egentlig ikke behov for da. Og selvfølgelig så fikk jeg ikke lov til å bytte dem, så den får bare bli sånn der. Det neste vi skal gjøre da, det er å lage mat. Søndager for meg, det betyr pannekakedag. Og det er det samme om samboeren er her eller ikke. Søndag er pannekakedag. Så da har jeg kjøpt noen sånne småpannekaker. Jeg prøvde å lage det selv, men jeg er ikke flink på matlaging. Så det ble bare med et forsøk. Så da starter vi da med matlaging. Så da trenger vi da litt varme først og fremst. Og så har jeg finnet frem smør. Det er jo viktig å ha i, sånn at det ikke brenner seg. De her er jo ganske små, så kanskje jeg får alle sammen ned i der med en gang. Det hadde vært veldig deilig. Nå tror jeg jeg tok alt for mye smør i. Ordner seg!
Så det jeg pleier å gjøre imens da, når jeg vanligvis gjør det her på søndager, så pleier jeg da å tømme oppvaskmaskina, fordi oppstarten på det her er gørrkjedelig. Så da prøver vi oss på det nå. Med pannekakene. Liten. Å, herregud, det her var tjukke! Altså, se på det, ja! Møkktjukke! Det sveler! Ja, det er sånn ekkelt på fingrene. Så mens det driver og gjør seg ferdig, så kan jo dere være med meg på resten av oppvaskmaskinen her. Det er jo litt gøy da når du skal ta oppvasken, og så er det tydeligvis så lenge siden det har blitt gjort. Så det ser sånn ut. Fordi mesteparten er nå der. Så det må vi jo få fikset her. Da var den jobben gjort, og da er du jo tilbake igjen hit da. Vi får se om det skjer noe spennende her. Hit da, når en av fire ble brent. Takk og lov så har jeg sirup, så det blir nok borte den brente smaken. Men dette er meg som kokk i et nøtteskall. Men da skal jeg kose meg med mat før det her blir kaldt, og jeg ser at melisen driver og synker inn i pannekaka. Så da skal jeg kose meg med det her, og så ses vi igjen med en ny Rags to Riches episode i morgen. Ha det bra!